sårbare faser ut fra Fossum-kollektivet er jo å flytte inn i kommunen. Og da trenger jeg en aktiv kommune som følger tett på de ungdommer som skal ut og prøve seg i livet. Det er en sårbar fase når de ikke har kollektivet rundt seg og skal stå på egne ben. Vi vet at 85% av alle dødsfall etter løslatelse fra fengsel skyldes overdoser. Det er de første to ukene etter løslatelse. Det er med andre ord en veldig sårbar periode. Og gjennom prosjektet forebygging av overdosedødsfall etter løslatelse så prøver vi å spre kunnskap og informasjon om denne overdoseproblematikken. Og gjennom å sørge for at innsatte har et sted å gå etter løslatelse, så prøver vi å gjøre den sårbare perioden så lite sårbar som mulig, og forhåpentligvis redde liv. De mest sårbare overgangene fra kommunens side er jo inn til behandling, ut av behandling og ut av fengsel, sånn som vi ser det. Ja. Og så tenker jeg vi har en sårbarhet i samarbeidsperspektivet, spesialisthelsetjeneste og kommune. Det å vite mer om hverandres rammer, roller, hjelperolle, hvordan vi ansvarliggjør enkelte bruker, altså det å tenke en vei, det tror jeg er viktig da. Det er viktig. Og det er jo selvfølgelig også samarbeidsproblemer innenfor kommunen, innenfor ulike tjenestene i kommunen, som også er en sånn utfordring i overgangsfasene. Ja, og så har vi har møteforar også, som jeg tror det er et potensial som vi kan bruke mer da. Alt fra ledelsesnivå til veiledernivå, hvor vi kan diskutere viktige saker, hvor vi får en enda bedre forståelse av den sårbarheten vi egentlig hver for oss representerer, fordi vi representerer ulike hjelperoller og ansvarliggjør på forskjellige måter. Så det å få til det like uttrykket egentlig, som man bruker ikke bli forvirret, det tror vi er viktig da. Ja. Når det gjelder fengsel, så opplever vi til tider at man har hatt et godt samarbeid under fengselsoppholdet, og så blir personen løslatt før planlagt tidspunkt. Og det er jo sånne ting som gjør at overgangen blir veldig sårbar. Veldig. Altså, en ting er når bruker endrer oppfatning og endrer plan, eller ikke vil i behandling allikevel selv om planen ligger der. Det er jo noe vi er veldig vant til, men det er jo veldig dumt hvis vi i hjelpeapparatet ikke forholder oss til den planen vi har blitt enige om. Det tenker jeg bør være en forutsetning. At vi kan gi hverandre tilbakemeldinger på det. Det tror jeg. Ja. Og så ønsker vi å si at i Nedre Romerike så har vi jo fått til veldig fine strukturer, både i forhold til samarbeid mellom kommunen og spesialhelsetjenesten, og at vi faktisk har elektroniske systemer som snakker sammen, så at det går an å sende elektroniske meldinger, og det er vi veldig stolt av. PLO-meldinger, ja. PLO-meldinger. Og så er det jo relasjoner mellom oss hjelpere også, som er viktige av og til. Altså det å ha jevnlig dialog, det å møte ansikter, det tror vi er lurt for å lettere kunne ta kontakt og forstå hverandres intensjoner og behov for hjelp, og gi hverandre råd og veiledning faktisk i vanskelige saker.